Vi har opplevd begge deler. Tusen takk. Lyden på, er den ikke det? Jo, det er den. Det er hyggelig å se dere. Det er nesten, jeg håper snart dere får ferie, da, for jeg, mange av dere har sett ganske mange runder løpet av den vinteren vi har vært igjennom. Men jeg må jo først begynne litt med 100-årsjubileet, for at vi skulle jo egentlig ha arrangement i alle fylker nå løpet av våren, og et sånn stor jubileumsmarking den helgen som vi nå er på vei inn i. Det var egentlig planen, men alt det er jo utsatt i høsten, naturlig nok, på grunn av koronaen, og da kommer det til å bli arrangementer i alle fylker, de vi ikke har hatt til nå, og det kommer til å bli en stor jubileumsmarkering i november i Lillehammer, hvis det ikke smittesituasjonen gjør at det ikke er mulig. Men planen er det hvis ting tillater det sånn smittemessig. Og så er det som er morsomt for oss når vi har 100-årsjubileet, er at de siste 6 årene før 100-årsjubileet så har vi hatt medlemsvekst. Etter en lang periode har det vært sånn forsiktig medlemsnedgang, så har vi nå hatt forsiktig medlemsoppgang 6 år på rad. Og jeg tror aldri i partiets historie vi har hatt så mange lokallag og så bra listedekning som vi hadde i fjor. Vi hadde, det var mulig å stemme på en senterpartist i så å si alle norske kommuner. Det var noen plasser, det var en bygdeliste, fellesliste, men det var folk som var partimedlemmer. Jeg tror egentlig 100% av alle kommuner, men kanskje det finnes et eller annet unntak, men det var i nærheten av det. Vi har aldri hatt så bra listedekning, og vi har aldri vært så til stede i hele Norge. Og det har jo vært tankegangen vår også. Slagordet er nær folk i hele Norge. Og organisasjonsarbeidet handler nettopp om det, at man må gjøre det man sier at man skal gjøre. Derfor har vi reist mye rundt, vært alle store og små steder der det ikke var lag fra før, startet lag. Jeg har banket på dører. I Værvann jeg kom dit, så var det ikke så mange folk, så da gikk jeg rundt og faktisk banket på dører til folk. Og vi hadde lag når vi dro. Men i spissen stod Trygve ambulansesjåfør som hadde meldt seg inn. Sånn har vi drevet, sånn klassisk sånn organisasjonsarbeid. Møtt folk, diskutert, drukket kaffe og utviklet politikk. Og jeg tror det er noe av grunnen for at vi også har fått tillegg til medlemsvekst, fått flere lister, aldri hatt flere kommunestyrerepresentanter, at vi har mange ordførere vi har, 138 tror jeg, som er medlemmer i partiet. Jeg tror grunnen for det handler nettopp om at vi har vært nær folk i hele Norge hele tida. Det har jeg savnet nå i koronatida, at man har måttet ikke hatt den muligheten til det klassiske organisasjonsarbeidet. For det norske folkestyret er helt avhengig av at du har velfungerende partier, folkemøter, den nærheten mellom folk og folkevalgte. Det har vært liksom oppskriften vår, og vi har måttet jobbe etter det. Og det mest sosiale medium av alt, det er direktemøte, ikke Instagram eller Facebook eller Twitter eller andre ting man kan bruke bort livet sitt på. Så det kommer også til å være arbeidsverktøyet fremover, for det er der de politiske løsningene ofte blir best i hverdagsmøtene, og nært der folk er i sin egen situasjon. Og så når det da, en ting er det med medlemsvekst, så da tar partiets oppslutning. Nå et år før stortingsvalget, på dette perioden her i 2016, så lå vi på rundt 6%, 6,2 tror jeg, i snitt på målingene, og vi ligger jo i en helt annen situasjon nå. Nå ligger vi 14-tallet i en plass, det varierer jo litt, men litt over 14 i snitt. Så det er en enorm endring for oss som parti fra 2016 til i dag. Først var det partiet som gikk mest fram i lokalvalget i 2015, var det og ble valgvinner. Vi var det partiet som gikk mest fram i stortingsvalget i 2017 og ble valgvinner. Og vi var det partiet som gikk mest fram i lokalvalget i 2019 og ble valgvinner. Og det var det beste lokalvalget i partiets 100-årige historie. Og det er klart det er en helt annen kraft da, å ha et 100-årsjubileum, når man opplever at det er mer aktivitet, flere medlemmer, flere folkevalgte, flere ordførere, og økende oppslutning for de følgende meningsmålingene. Og det merker vi også i forbindelse med stortingsnominasjon, at det er knapt noen som sier nei til gjenvalg, for alle har lyst til å være med videre. Og det er jo et godt tegn, for at folk synes det er gøy, det er byggende, man føler at det er et viktig samfunnsoppdrag, at vi har mye ugjort. Og så har jo det halvåret her vært veldig annerledes enn det vi hadde tenkt, da, med at vi skulle drive med jubileumsarrangement, og selvfølgelig det daglige jobbet, men koronaen kom jo. Og det som var hovedtenkningen for Senterpartiet når koronaen kom, det var å finne hvordan kan vi hjelpe Norge.
og hjelpe flest mulig lokalsamfunn. Og vår tankegang da var at ikke minst i starten ha brede politiske kompromis. Det samme tenkte vi høsten 2015, når det var stor uro på grunn av mangel på kontroll i innvandringspolitikken. Så var det Senterpartiet som tok initiativet til nasjonale forlik i innvandringspolitikken. For da var det behov for at man så bort fra liksom, hverdagsmotsetningene, satt seg sammen, fant løsninger, skapte trygghet, skapte ro, for det altså demper konflikter i samfunnet. Men det var helt avgjørende viktig det vi klarte høsten 2015 med den nasjonale forlik i innvandringspolitikken som kom da. Og det er jo det som egentlig har vært førende for politikken fra da, og er det og kommer til å være det også fremover. Og jeg mener det var veldig viktig i mars at vi på Stortinget og Senterpartiet tok en veldig aktiv rolle for å få på plass de tiltakspakkene. Vi fikk jo også rollen med å føre mesteparten i pennen, altså i de ulike forhandlingene i Stortinget, så var det Senterpartiet som stort sett førte det meste i pennen. Og det tror jeg handlet om at vi var så opptatt av nettopp å klare å binde sammen, finne praktiske løsninger, løsninger som der en så alle deler av landet, der en så både arbeidsgiversida, men like mye arbeidstakersida, at man så de ulike samfunnsutfordringene. Så derfor så både tok vi og fikk vi en veldig sentral rolle i de ukene og månedene der. Det kan jeg nesten ikke si da, men jeg var i Oslo 4 helger på rad. Det kan man ikke si som Senterpartileder, men sånn var det jo. Vi satt da inn på et kontor nede på Stortinget, og det var jobbing hele tida, og prøve å binde sammen så mye som mulig. Så har jeg lyst på å gå litt videre på det, fordi at det som vi har merket i etterkant er at der Stortinget fattet helt konkrete vedtak, helt konkrete bevilgningsvedtak, så har det selvfølgelig godt blitt følt opp. Der man har hatt en del det som kalles anmodningsvedtak, altså det er et vedtak, men regjeringen må måtte vise akkurat hvordan det følger opp, så kommer den politiske uenigheten veldig klart fram. Og da vil jeg begynne med denne såkalte kompensasjonsordningen. Det er den ordningen som skal få dekt kostnader, faste kostnader. Så var det jo fra regjeringens side varslet den mye større ordningen enn det sluttet har blitt. Og vi i Senterpartiet var veldig tydelige på gjennom den helgen, vi hadde også saksordførerskap for den saken, at den ordningen må utvides raskt. Det mener jeg for dere som er journalister, mange saker på hvor urettferdig den slår ut. For eksempel hvis et anleggsfirma som har vært i kontakt med fire maskiner, hvis de i stedet for å eie maskinene hadde leasa dem, altså leid dem som leasing her, så hadde de fått 80 000 kroner mer i måneden. Og det handler om at regjeringen ikke har ønsket å likebehandle vanlig eierskap, privat eierskap, med leasing. Så de som leaser har tjent masse, og de som eier har fått tapt noen ting. Så de er ofte de mest forsiktige, de mest konservative. Det er helt greit å lease, så det er ikke noe gærent med det. Men det er veldig feil at de som har drevet mest tradisjonelt og mest forsiktig, er de som har blitt straffet mest med utgangspunkt i ordningen. Og det ene er leie av utstyr, men det er også leie av bygg. Og der er det også en geografisk dimensjon, for det er mye mer vanlig å eie sine egne driftsmidler, eie eget bygg, hvis det er på et lite sted, for der er det ikke et leiemarked på samme måten. Så derfor så har den kompensasjonsordningen slått veldig skjevt ut. Og ringer dere et par telefoner og spør helt til eksempel et busselskap eller andre selskap, så vil dere se at det er grunnleggende urettferdig. Og det er også en veldig rar ting av regjeringen, for at du da stimulerer du mer til leasing og den type systemer, i stedet for et tradisjonelt eierskap. Så leasingselskapene, det er jo en drømmesituasjon for dem da, for at det fremover, så vil jo det være veldig rasjonelt for alle private næringsaktører som er redde for at det kan komme nye kriser, og begynne med leasing i stedet for å eie og bruke avskrivinger. Dette kan jeg holde et helt foredrag om, men jeg vet at noen av dere kommer til å synes det er litt krevende hvis jeg snakker for mye om avskrivingsregler. Men til slutt og sist handler det om livet til folk, og bedrifter og hverdagen. Og så er det jo det samme når det gjelder, vi vet jo fra Stortingets side at kommunene skulle ha minst 4 milliarder kroner til å skape aktivitet rundt omkring i landet. Altså pusse opp skoler, bygge veier, sette i gang en gang- og sykkelsti. Og det var minst. Og bakgrunnen for at vi kom til minst 4 milliarder var at det var 4 milliarder som ble satt av i 2008-2009, når det var behov for motkonjunkturpolitikk da. Og evalueringen etter det man gjorde den stortingsperioden var at et av de mest effektive tiltakene man gjorde var å gi penger til kommunene uten mye rapporteringskrav, satt i gang arbeid. Det har jo regjeringen dessverre ikke fulgt opp.
Det synes jeg er svært, svært uklokt av dem. De har satt av 2,5 milliarder. De måtte prøve å komme seg rundt den type vedtak. Også fordelen å bruke kommunene er at da får du det akkreditert helt, alt fra Berlevåg til Bardu til Oslo til Lindesnes. Så du kommer overalt i hele Norge. Derfor er det et veldig enkelt, ubyråkratisk grep for å gjøre det. Og så ser vi noe som har gått litt under radaren til nå. Det er jo at det er veldig mange kommuner som har store problemer. Regnskapet fra i fjor viser at 183 kommuner i Norge gikk med underskudd. Og det er jo cirka rundt halvparten av landets kommuner gikk med underskudd i fjor. Så den økonomiske situasjonen for kommunene begynte å forverres veldig i fjor og blir forsterka kraftfullt i år. Så hvis du begynner å lese lokalaviser og se på lokale medier og reise rundt nå, så kommer det til å bli masse oppslag om skolenedleggelser, at man stopper vedlikeholdsprosjekter, ikke bygger den nye gang- og sykkelveien. At man trekker i bremsene på et tidspunkt der man egentlig blir gitt i gass for å sørge for at den lokale anleggsarbeideren hadde noe å gjøre, istedenfor at den skulle permittere folka sine. Så det kommer til å bli en stor debatt rundt omkring i Norge, det er jeg helt, helt sikker på. Og så var det viktig for oss i den der diskusjonen der òg, jeg må bare få løfta det fram en gang til, å få på plass inntektssikring også for enkeltpersonforetak. For at regjeringa hadde jo glemt den første helga helt alle de som har starta sin egen bedrift med enkeltpersonforetak. Det fikk vi på plass i regjeringa. Alle her som er frilansere, eller har vært det, veit jo hvor sårbart det er. Der klarte vi heldigvis å få på plass en inntektssikring som funker. Og så var det viktig at ikke lønnsmottakere skulle straffes på den måten som ble lagt opp til fra regjeringa, at den skulle gå ned til 62% lønn dag nummer tre. Det var altfor brutalt. Og vi fikk til en mye bedre sosial ordning også gjennom de tiltakene. Det her kan jeg snakke mye om, men jeg kan heller stille litt spørsmål. Men det går ikke an å være igjennom det halvåret her og ikke være innom de kompensasjonsordningene og de forhandlingene. Men vi mener at den bør gi mer gass, skal vi klare oss å få ledigheten ned. Og da skjønner jeg ikke hvorfor regjeringa bremser det tiltaket som ble sett på som mest effektivt i 2008 og 2009. Ubyråkratisk effektivt fikk folk i arbeid. For ledigheten er høy. Og spesielt innenfor bygg og anlegg så er det mange som mener at problemene kommer mye i oktober-november. At den tøffeste perioden har ikke vært, men at den kommer utpå høsten. Så det at regjeringa bremser her, syns jeg er rart. Så må jeg jo innom Viken, da. Konstruksjonen som har igjen 1 år av sin levetid. Det er jo en av fordelene med at det snart er valg, at vi skal få avskaffa Viken. Sånn at Kjell Werner, som bor i Hvaler, skal slippe å bo i samme fylke som Hallingdølen. Det er jo en av de rare konstruksjonene. Og nå dukka jo valglovutvalget opp tidligere enn det var forrige måned, eller tidligere i vår, da. Og de konkluderte jo helt likt at konstruksjoner som Viken var ikke mulig å ha som valgkrets. Og hvorfor var det ikke mulig å ha som valgkrets? Jo, det ble for stor avstand mellom de som skulle velges, og de som skulle representere dem. Og det å være stortingsrepresentant, da, for som valgkrets Viken, er en umulig jobb. For det som er viktig som stortingsrepresentant, det er at du nettopp er representant. At du representerer noen, du representerer folk. Og sånn, for min egen del i Hedmark, det er krevende nok å kjenne alle deler av mitt fylke. Hvis man ikke skulle kjent hele Innlandet fylke. For vi må kobles, alle stortingsrepresentanter må kobles det nærmiljøet en kommer fra. Derfor er det så viktig at man har mange valgkretser. Vi har én stortingsrepresentant fra Hasvik, altså en øy utenfor Finnmarkskysten. Når vi diskuterer ferjepolitikk, så er han hakket mer skeptisk til eksperimenter med elferje enn jeg som bor på Hedmarken. For der er det ingen ferje. Men jeg hører på han, da. Altså, vel verke. Altså, det er så utrolig viktig å ha de der perspektivene inn, for at hverdagen er så ulik. Og det er jo hovedbegrunnelsen også for at valglovutvalget har sagt at man skal ha 19 kretser, for man skal ha inn de der ulike perspektivene fra Norge. Og derfor så mener jeg da, det at man skal da få et slags sånn fjerde mellomnivå med altså dagens regjering skulle jo måtte rydde opp og gjøre ting enklere, og så klarte de da å lage 12 politidistrikt, 11 regioner og 10 fylkesmannsinndelinger. Det er det de tre de sjøl styrte. Da er det 12, 11 og 10. Og det har de hatt 100% regi på sjøl. Så at Erna Solbergs forenklingsprosjekt, det er vanskelig å se. Altså, de tre har de da klart. Og så har da valglovutvalget, som har sluppet å tenke sånn hverdagstaktikken, men klart å tenke litt mer langsiktig, sagt at det er klokt å ha 19. Så det er en måte resultatet av den herre såkalte moderniseringa til Erna Solberg. Det er mer forvirring, flere inndelinger, og selv de tre reformene de sjøl har gjennomført, er det ulike inndelinger.
Og da er jo den uka her, så var det jo, prøvde jo Monica Mæland å hoppe bukk over den såkalte nærpolitireformen. Hun prøver jo da å unngå å si det ordet, det har jeg jo merket meg. Og det skjønner jeg jo, for det var jo en løgn i selve navnet, altså ordet nærpolitireform. Det var jo et løgnaktig ord, fordi at når du ser resultatene, så har det vært tidenes sentralisering av norsk politi. Det er resultatet. Og for å ta en av hovedbegrunnelsene som Erna Solberg brukte, var at det var komisk at det var så mange, uttalt under VG, hvis jeg husker helt feil, at det var komisk at det var så mange lensmannskontor som hadde så lite åpningstider. Og det er jo spørsmålet, er det flere eller færre i dag som har lite åpningstider? Andelen lensmannskontor som er igjen, som har åpent, er lavere nå enn det var før reformen. Så enda da var mange flere. Så i dag er det 120 polititjenestesteder som har åpent hver dag. Før reformen så var det 266. Så det som måtte brukt da, som begrunnelse for reformen, var flere begrunnelser, men en av hovedbegrunnelsene var at man skulle ha en færre steder, de skulle ha mer ressurser, det skulle ha mer åpent, være mer tilgjengelig. Det er blitt færre steder, det er det ingen tvil om, men de stedene har blitt enda mindre åpne enn det var før reformen. Så det har skjedd en enorm sentralisering også internt i politiet i etterkant av denne reformen, og derfor så er jo den ordet nærpolitireform, jeg tror det var Sigbjørn Aanes i First House som har sagt at den fant på huset, fant på det navnet. Det har jo vist at noen ganger er spinn og liksom kaller det noe viktigere enn politikkens innhold. Vi må ha en helt, helt annen kurs når det gjelder det. Så, nå ser jeg Lars mener at jeg snakket litt lenge, men så jeg skal ta hintet på klokka. Men det som på en måte er oppsummert, er at vi føler oss veldig godt rustet for det året vi er på veien i. Og alle de faktiske tallene, så har vi aldri vært bedre rustet. Vi har flere folk, vi har flere folkevalgte, vi har flere ordførere. Vi tar ansvar når det trengs, sånn som det gjorde seg i høsten 2015, når det var krise i forbindelse med innvandring. Vi tar ansvar nå, når det var krise i forbindelse med korona og den økonomiske situasjonen. Vi mener at de store reformene til regjeringen har gjort ting vanskeligere, dårligere og mer byråkratisk. Og vi trenger en helt annen giv når det gjelder beredskap og det å tjeneste nær folk i hele Norge. Og sist med illustrert på den politidiskusjonen som kommer utover høsten og neste år. Yes. Jeg bruker jo ofte å bruke tida på det som har skjedd i stortingsgruppa, men jeg tror ikke jeg skal gjøre det i dag. Jeg tror jeg skal se litt om programprosessen i Senterpartiet. Vi er jo midt oppe i arbeidet med nytt program, og de første temaene blir sendt ut på høring i morgen. Det er tema som angår klima, distrikt og beredskap. De kommer til å være ut på høring til midten av september, og så kommer programkomiteen til å sende ut hele programmet til høring den 1. oktober. Så har vi en lang og bred høringsprosess fram til nyttår, og så vil jo da programkomiteen legge frem sitt endelige utkast til landsmøtet som er i midten av mars. Vi håper jo på en frisk debatt om programmet. Her organisasjonen som vi er en del av, den er kjent for å ha mange og sterke meninger i løpet av de her høringsprosessene som vi har på program. Så det rekner vi med skal bli en ganske frisk runde. Et av de tingene som vi synes er viktig er jo at det trengs noen nye grep, noen sterkere grep for å utvikle hele landet. Og det preges distriktskapitlet av. Det preges av at vi ønsker en nye grep i skattepolitikken overfor distriktene. Lavere selskapsskatt i noe av det som i dag er zonene for differensiert arbeidsgiveravgift. Vi ønsker at differensiert arbeidsgiveravgift skal være bredere enn i dag, altså omfatte alle sektorer. I dag er det jo en rekke sektorer som er unntatt, blant annet finanssektoren. Og så ønsker vi også at mer av skattlegging knyttet til naturressurser skal tilfalle vertskommuner, altså til lokalsamfunn framfor staten. Det er enten det gjelder vind, vatten eller havbruk. Vi har også et annet grep som vi synes er svært viktig, nemlig det å innføre bygdevekstavtaler. Og vi ønsker jo over en tiårsperiode å bruke 12 milliarder på bygdevekstavtaler, som skal utformes lokalt, basert på de ulike behovene du har lokalt, men der du da skal inngå en forpliktende avtale med staten over en femårsperiode for å få gjennomført ulike tiltak. Det kan være infrastruktur, det kan være næringsutvikling, det kan være andre viktige ting i det lokale miljøet.
Det er også en viktig del av programutkastet som sendes ut. Så er vi opptatt av at du skal ha frie lokalsamfunn. Både med at overføringene fra storsamfunnet skal være mest mulig ubundet, altså ikke øremerket, men være frie inntekter til kommunene, så det er lokaldemokratiet som selv som bestemmer hvordan de skal bruke inntektene sine. Men også at du skal slippe å ha denne statlige vernetenkningen utover i hele landet. Det hele landet er veldig forskjellig. Og det at du tenker nesten likt omkring vern og bruk i ulike kommuner er egentlig unødvendig. Så det å ha en friere tenkning knyttet til det er viktig. I går vernet jeg med, tirsdagen, så vernet jeg med et område oppe i Trondheimsfjorden. Det kom som en bombe på ordføreren, på lokalsamfunnet, på de berørte grunneierne. Det var en prosess en gang i 2014-2015. Siden da er det ingen som har hørt noe fra departement og stat, før staten plutselig trer vernet nedover høvet på lokalsamfunnet. Den type ting skal det bli slutt på. Den type ting må det bli slutt på hvis du skal klare å få opprettholdt et fornuftig tillitsforhold mellom stat og lokalsamfunn. Og så er vi opptatt, og det er også en viktig del av programutkastet som sendes ut i morgen, og det er beredskapen i hele landet, at nødetatene fungerer godt i forhold til hverandre. Vi opplever nå at i deler av landet så trekker de statlige nødetatene, altså ambulanse og politi, de trekker seg ut av store områder. Det er jo en konsekvens av den sentraliseringen du har sett innenfor politiet, og også en del av den sentraliseringen du ser på ambulansesiden. Og så overlater de mye av grunnberedskapen til brannvesenet. Vi ønsker oss en helt annen, et helt annet samarbeid og en helt annen forpliktelse fra alle de tre nødetatene når det gjelder å dekke hele landet og gi trygghet og beredskap til hele befolkningen. Takk. Nå håper jeg folk tar seg litt norsk is eller norsk landbruksprodukter på utsiktsvill. Det skaper både arbeidsplasser og mye god smaksglede, så det er en perfekt mix. Så det kan anbefales hele sommeren for øvrig. Yes. Så. Ja, altså vi har jo vært, som jeg nevnte også, som jeg var tydelig på innledningen min, så har jo noe av regjeringens største prosjekt, det er jo regionreformen. En helt mislykket reform som var sentraliserende, ekstremt sentraliserende. Ser du på den såkalte nærpolitireformen, som har blitt tidens sentralisering av norsk politi. Ser du på universitets- og høyskolereformen, ser du på NAV, ser du på avgiftspolitikken, som har gjort at avgiften har rammet hardest de som har lavere og dårligere inntekter i norsk næringsmiddelindustri. Du har sett det på synet på nasjonalt eierskap, der Fremskrittspartiet var det første partiet i norsk historie siden 1905 som foreslo å fjerne hele konsesjonsloven. Så at det, poenget er at det, for meg er det helt uvesentlig hva partiene heter, men jeg ser de store grepene som FRP og Høyre har gjort sammen, så har det vært en sentralisering, større forskjeller, mindre nasjonal tenkning. Og da er det, da gir svaret seg. At jeg mener det er større muligheter for å gjennomslag på våre verdier med Senterpartiet og Arbeiderpartiet-basert regjering. Du mente ikke SV? Nei, jeg vil ha en Senterpartiet og Arbeiderpartiet-basert regjering, men jeg har sagt det samme siden 2016. Så kan bruke alle sakene fra 2016, 2017, 2018, 2019, og samme svaret i alle sakene. Det har jeg merket meg, liksom, at Jonas det sier det noen ganger og sagt litt forskjellige ting på, om meg, men livet er for kort å bekymre seg for det. Egentlig er jeg generelt glad når andre partiledere snakker om meg og ikke snakker om sin egen politikk. Men det kan man sikkert gjøre igjen. Når jeg husker sommerpressekonferansen i fjor, så var det også noen sånne uttalelser, men det, sånn er det. Også han sin kamp, også jeg min kamp, og så håper jeg at de som ønsker å utvikle hele Norge, de stemmer på Senterpartiet. Det er litt som tyder på meningsmålene nå, så litt tyder på at dere får en ren flertall for Arbeiderpartiet.
Hvordan ser du for deg med å jobbe i Stortinget med MDG og Rødt? Så først er det et år til valget. Vi hadde jo virket meget svært, svært godt an i forhold til det valget som, som er foran oss. Og poenget er at vi har jobbet nå i Stortinget nå i vår, så viser det jo hvordan ting funker. Det norske Stortinget er jo ikke sånn at det er den der journalistiske ønsken om å gjøre at det er liksom to blokker, det mener jeg er feil. Og det, vi mener at da med en Senterparti-Arbeiderparti-basert regjering så har vi mulighet til å kunne få gjennomslag for mange saker, og sikkert også med ulike partier, og det, det mener jeg er en styrke. Yes. Det er 19. Altså, vi har jo, jeg tror vi er det eneste. Altså, vi har opprettholdt, altså ta Viken for eksempel, da. Så, med forbehold om at jeg fikk det rett fremstilt, så traf jeg en representant for Utdanningsforbundet forrige helg. Og han sa at i utgangspunktet så hadde de lagd Viken Utdanningsforbund. Masse ressurser og tid på det. Men så hadde de funnet ut at det ble så mye, at det var så vanskelig, så de hadde lagd tre underavdelinger. Østfold, Akershus og Buskerud, for å få det til å funke. Så vi har fortsatt Østfold Senterparti, Akershus Senterparti, Buskerud Senterparti, og vi kommer til å ha arrangementer i alle landets valgkretser. Vi har, der har vært helt tydelig hele veien. Altså, vi er ikke noe, vi romantiserer ikke flertallsregjering. Altså, mindretallsregjering kan, det kommer helt an på den politiske situasjonen. Selvfølgelig er det jo best å ha 50% flertall alene. Hvert parti hadde jo drømt om det. Men sannsynligvis så er det, det kommer aldri til å skje for noe parti noen gang. Men mindretallsregjering kan være bra, flertallsregjering kan være bra. Vi har ingen problemer med mindretallsregjering. Jeg tror regjeringen Solberg har ikke opplevd seg noe sterkere i den perioden med flertallsregjering. Snarere tvert imot. Norge har vel ganske greie erfaringer både med flertall og mindretallsregjeringer, og jeg er i grunnen enig i at det året Erna Solberg var flertallsregjering, jeg vet ikke om hun synes det var sitt beste år i regjeringsperioden. Det skal jeg ikke sette meg til å vurdere. Nei. Det var et godt spørsmål. Det er jo de lokale kommunestyrene velger jo selv altså den, om de, hva de ønsker å gjøre. Så vi har respekt for de lokale beslutningene i ulike kommuner, så får de svaret for det. Nasjonalt kommer vi ikke til å gå med noen sånn oppfordring til våre kommunestyrerepresentanter eller ordfører. Det må være den lokale situasjonen som har det. Altså, hvis det kommer en liten speidergutt på døra mi og spør noen penger til TV-aksjonen, så kommer jeg til å og gi for at det er ikke han eller hun som står i den situasjonen. Jeg kommer til å gi med, det er ikke der jeg kommer til å gi mest, men selve formålet til aksjonen er bra. Den er bra, men WWF som organisasjon har jo stått i strid veldig mange av de andre debattene jeg har stått i. Så det er jo det som skaper denne aksjonen, og spesielt denne, de områdene som har opplevd det hardest når det gjelder rovdyrpolitikken. Men jeg er opptatt av at den jenta eller den gutten som kommer på døra, vi skal oppleve det som en hyggelig ting. Nå kan Mari få snakke om Nord-Trøndelag, så kan dere få sånn der felles felles sak. Nei, da, Mari, så kan Mari, du kan bare... vi har jo sagt at vi ønsker å oppløse Viken og Finnmark og Troms. Og i løpet av en sånn prosess så kan det jo komme til å dukke opp andre også, som på en måte ønsker en oppløsning. Men det er jo de to fylkeskonstellasjonene som vi særlig tenker på. Ja, altså Hedmark og Oppland har også sagt at de vil kjøre prosess. Ja. Når det gjelder Trøndelag, så... så må jeg si at jeg synes det er veldig bra at du fortsatt har to valgdistrikt i Trøndelag. Jeg tror det fører til mer fokus på saker rundt om i hele Trøndelag. Jeg tror at med bare ett valgdistrikt, så tror jeg mer av det som skjer i valgkampen kommer til å bli trondheimsbasert. Har kommet til å bli trondheimsbasert, og jeg tror at du har fått mindre mulighet til å
dekke opp ting som skjer i fjellregionen eller i Namdalen eller andre plasser i Trøndelag som også har veldig viktige ting de ønsker å få formidlet til stortingspartiene. Så jeg er glad for at jeg skal stille igjen til Nord-Trøndelag valgkrets. Poenget er at vi er jo punkt nummer 1 er det, og punkt nummer 2 er at vi tror at den første Viken og Finnmark og Troms som har vært de to tydeligste til nå, så kommer det til å også være flere fylker som vil følge den malen. For eksempel Innlandet. Vi går til valg på det vi mener, da. Og vi vil ha en praktisk jordnær klimapolitikk som faktisk har effekt. Og det har vært problemet i del av klimapolitikken, at det har vært alt for mye symboler, og også den avgiftspolitikk, den har glemt den sosiale profilen. Og for meg og for Senterpartiet så kommer vi ikke til å gjøre grep som rammer de som har lavere middelinntekter, hardest, som oftest har lavest utslipp. Den sosiale profilen kommer alltid til å være høy, og der er avgiftspolitikken en viktig del av det. Så mener jeg at vi har en mye, mye bedre klimapolitikk enn for eksempel SV, der vi har tro på aktiv bruk, der de har mye tro på vern. Derfor er det viktig å stemme på oss, ikke på dem. Det jeg opplever generelt er at folk er opptatt av å ha en mer jordnær praktisk politikk som skaper hverdagsløsninger i livet, som det er skolen, sykehuset, politi. Om det er drosjesjåføren som opplever at avgiftene øker så mye at han ikke klarer å få en ordentlig inntekt til familien sin. Eller når vi da diskuterte var det i Fredrikstad for 14 dager siden og møtte på biodieselfabrikken der, at han ikke skulle nå innføre full avgift på biodiesel fra 1. juli, som gjør at det ikke er mulig å gjøre nye investeringer. Så det, og jeg håper at folk er veldig engasjert i miljø og tar vare på naturen og gjør det på en praktisk og god måte. Så det er en del av det engasjementet du møter, og så er det selvfølgelig reaksjoner når man opplever at symboler blir viktigere enn en grep som faktisk har effekt. Yes, du tar med og ordner deg, så tar vi separat intervju. Ja. Så da er jo begge to tilgjengelig, så er det noen som har med seg på en podcast. Men det er sikkert lurt hvis du vil ha is, så ta den nå, for nå begynner det å smelte. Du må ikke kaste mat! Ja. Mm-hmm. Ja, jeg skal skrive den.